fjær. Sånn som veldig mange andre våpen har. Jesus. Men, altså det er det som at vi sparker. Dude, nice! Jeg hørte bare bam bam, og så var rundt over. Nei, han traff meg. En er i rød konteineren i midten. Han løper nå mot det. Han kommer rundt i hjørnet. Nei, åh, jeg rakk ikke meg i. Da. Jeg fikk han ene, da. Faen. Give him a proper English welcome. Give him a proper English welcome. PKM. Det er jo favorittvåpenet vårt fra Battlefield, dette det. Ja. Det er den, den LMG'en uten rekyl, dette det. Ah. Å fy faen, Molotoven! Å, var det den du tok han med? Ja, jeg så han løpe inn i konteineren, så kastet jeg den på utsiden av konteineren, så døde han for meg. Nice. Nei, på meg, på meg. Han er bak den blå konteineren, det er den med spawn. Nice. Nice. AI. Molotov-kill da. Ja, nå skal jeg switche. Prøve Kar 98 uten sikte. Ja, jeg ble sniper. Oppe i bygningen på høyre, på vår venstre. Han sitter oppi da. Står han til den midt i... Nice. Tvers over oppi da. Ja. Ja! Shit on! Bra skutt. Ah, digg ass. Oppi på ene siden, på venstre. I midten. Inni konteineren på midten. Pusha ned på venstre. Bak deg. Ah, fitte! Jeg tror han så godt. Åh, faen. Åh, mer. Det var der jeg stod og skjøyt på han så bak deg. Ja. Jeg har ikke tid nok til å reagere på det. Faen. Ok, jeg løper frem nå, så hopper jeg over til rekonteineren. Nei, hva i faen? Hvordan er rødre her? What? Dette var ikke det som skjedde på min skjerm. Jeg trapp meg tilbake igjen til elva, og så bare døde jeg. Mm. Det er sikkert bare delay, server lag. Ja, det er sikkert det. Det legger sikkert litt, tror jeg. Faen. Bak røk og tegner. Han pusher opp noen hardt. Så er det trappa. Her nå? På venstre siden. Nice. Der er han. Det er big place. What the fuck, den var rå. Dinna der var digg, ass. Fuck. Opp i bygningen på venstre. Faen. Han satt bare og kjempet og ventet på meg. Og en ny... Fuck. Nei, gi meg at han har våpen. Ja, jeg liker ikke. Oi.
Nei, fitte. Hvor? Venstre, helt venstre. Han løper, han i sporspolen. Fucking shit. Bare jeg var skutt. Jeg troffet bare en gang. Nei, jeg spilte jævla dårlig der. Jeg satt den plassen jeg egentlig ikke hadde skikkelig cover. Vi må vinne den her for å i det hele tatt kunne vinne, vinne game. Jep. Oppe i bygninga og på midten. Der er så pulsa gjennom bygninga som vi bare spår nå. Fuck yes! Da er det match points. Fuck it hell. Ja. Drit i om jeg kan skyte. Jeg kan i alle fall kåle alt. Ja. Oh my god. Åh, oh, Scar som final. Åh, oh, herregud, oh my god. Det er final round også. Det var miss, jeg så ikke han. KB en granat. Jeg traff noe. Jeg fikk faen meg hitmarker på det. Ok. Tvers over mappet. Dekk meg. Okay. Jeg stod bak deg der, og det var en som kom løpende inn bak deg. Oh, wow! Og han tvers over der, og han der var fucked uansett. Ja, ja, ja. Jeg satt bare bak en stein. Der hadde jeg uansett om du døde eller ikke. Nice. Der, ja. Oh! The big place! What the fuck, den var rå! Den der var digg, ass!